Jeg tror du ikke mente å si det til dem. Selvfølgelig mente hun det. Men hun har jo ikke vært seg selv i det siste, da. Og det har du vel merket? Hun har alltid vært en jævla tispe. Ja. Men aldri mot oss. Det var bare et spørsmål om tid. Man kan faen ikke stole på en kjeft. Men Vegard sa hun var deprimert. Ja, han sa det. Og han vet jo hva han snakker om. Vegard vet ikke en dritt. Men han var jo deprimert i fjor. Nei, han var bare nedfor fordi Katrine fant ut at han lå med Charlotte og dumpa han. Hæ? Ja, så familien tok han med til familielegen for å få litt Sobril, så han endelig kunne sove på natta. Sobril? Ja, han var på avvenning. Han var ikke deprimert. Den kødden? Ikke sant? Altså, den jæveren lå med hodet sitt i fanget mitt og sa at han var deprimert. Han var jo ikke det. Og at han var innlagt. Ja, det var han i måte da. Ja, han hadde vært innlagt på psykiatrisk døgnbehandling. Avvenning. Du kan jo faen ikke stole på en kjeft! Det er det jeg sier. For et tispe! For en kødd.